Hei, hei, Stine. Er du klar? Ja. To sekund. Er jeg klar? Nei. Nei. Er Janko klar? Ja. Prøv da. Sakte. Det går fint. Sånn snøre kjører vi i Volda. Det funker veldig bra. Sant hva, Pokémon? Ja, helt enig. Gjør litt triksen da, Per-Ove. En salto nå baklengs. Salto? Ja, ja. Så flink du er! Stine, kan du gjøre triks? Vink til kamera! Vi snører ikke rosa nedover bakken. Kjør ut på siden!